Kan ikke du fortelle litt om treningen til Tim United Bakeries? Hvordan, mange sier at det kan ha revolusjonert langrennstreningen. Hvordan har han gjort det? Nei, hva skal jeg si? Vi prøver å trene på det vi skal bli god på. Vi prøver å se på hva som kreves i langrøp, og da ja, har vi egentlig trent det som kreves det for å være toppen. Vi har trent mye, og føler ikke vi har gjort så veldig mye hokus pokus. Men hva slags endring er det kan ha gjort? Nei, vi trener jo veldig mye langturer som kan være både hard og mye langturer som kan være rolig. Og mye spurting og mye rykk og ja, litt distanser. Vi trener egentlig på alt. Men klart, det er jo mye staking. Da. Det er jo det som kreves i langløp, og da er det... Det er det vi har prioritert. Vi skal begynne med junior damer. Ja, vi er jo kjent for å være selv her på styrketreninga. Hvordan treningstipp er du tatt med i laget der? Nei, altså, vi har vel prøvd å fått vi har en fysioterapeut da, som er veldig flink på styrketrening. Og han har jo tatt tak i små deler til oss, der kanskje vi er veldig svak før. Og satt det sammen til en stor helhet da, hvor vi, ja, da har kanskje vært de mer sterske på det spesifikke området vi trenger for å starte fort. Da. Ja. Ja, det er ikke så mye annerledes egentlig vi har gjort før, men veldig mye på mage og rygg da, spesielt hvor vi har tatt tak. Hvor viktig er styrketrening på armer, mage og rygg i for langløper som staker? Nei, vi har jo, når du staker så er det veldig stor belastning til mage og rygg, og da er det jo naturlig at vi har veldig fokus i de områdene der. Og, ja. Vi trener jo armer, men på en måte ikke på samme måte som vi gjør på mage og rygg. Ja, hvilke styrke trener deg, Anna? Nei, det er vel to ganger i uka, cirka. Men klart, det er jo veldig mye spesifikt styrke i staking. Men da er det da maksstyrke, så kan jeg spille litt om den treningsstyrken du kan ha på styrke. Nei, altså, det er jo helt vanlig generell styrketrening. Tøg, terapemaster, medisinball, ja, lite vekta da. Du kjører ikke mye vekta. Hva kan du si om laget til United Bakeries da? Det var jo det sterkeste laget i langløpsstyrkelsen i fjor. Hvordan er det å være på et slikt lag, sterkt lag? Det var veldig artig. Det var veldig gode kompiser alle sammen. Og vi har jo veldig bra miljø, og det er gutses på trening, og det er tuller med hvert andre, og det er takhøyden stor, og det, da er det på en måte... Ja, det er kjempeartig. Vi trener mye sammen. To dager i uka hvor vi har fast oppmøte, og ja, jeg tror ikke det er så veldig mange andre lag som har den muligheten at de kan møtes i ukedagene hver uke gjennom hele året og trene sammen. Og det tror jeg er styrken vår. Hvem blir den sterkeste på laget i nøtte da? Sterkeste konkurrenten? Ja, jeg tror faktisk vi har et veldig sterkt lag. Vi nå da, men det er klart det kommer andre løpere fra andre dager som har... Vi har trent godt gjennom vår sommer og høst, og jeg er sikker på at vi kjenner på konkurranse. Det skal det være også, det skal være konkurranse. Det blir kjedelig hvis det bare er ett lag som dominerer. Jeg håper at det blir litt fighting. Og da er målet ditt neste sesong? Nei, jeg har lyst til å ta hjem gule trøya, og har veldig lyst til å vinne Vasaloppet. Nå vann jeg jo gule trøya i fjor, så hvis jeg kan bytte og ta Vasaloppet i år, så synes jeg det er et greit bytte.